Vi går rett inn i semifinalen for damene. Rikke Skotte mot Maja Gjelle. Ja, vi ser altså at det er Rikke da som leder 2-1 i set, og vi er inne i det fjerde og kanskje siste setet da, og det er Rikke som har en matchball straks. Ja, den kom akkurat der den. Så får vi se, det er Maja som server på denne matchballen. Ja, vi ser jo både Rikke og Maja er fra samme klubb her, men det er altså Rikke som stikker av gårde med seieren. Rikke Skotte, det er finale i junior-NM. Du er 16 år, og du er finalist. Hva tenker du om det? Det er kjempekult og gøy, og jeg er veldig fornøyd med at jeg har kommet så langt. Ja. Fortell litt om veien dit. Vel, det var den forrige matchen var kanskje tøffest, og den hadde jeg egentlig ikke helt forventet å vinne, men så spilte jeg ganske bra. Så jeg er veldig fornøyd med den, og så får vi se hvordan det går nå. Hva tenker du om dine sjanser da, i denne finalen? Jeg tror nok det skal bli ganske tøft, men alt er mulig, og jeg skal kjempe uansett hvordan det går. Ja. Lykke til.